Her er hagleskudd utenfor en pub i Oslo i kveld. Mennene er nå pågripne, men politiet vil foreløpig ikke si noe om årsaken til dramaet. De to mennene ble pågrepet av politiet etter en halvtimes skytedrama utenfor en pub på Vestli Torvet i Oslo. Rett før 6:30 i kveld kom de to mennene inn på puben med flere kniver og en hagle. Så gikk mennene på utsiden og avfyrte 4 skudd. Det var mange mennesker i området, men ifølge politiet ble ingen truet direkte av de to haglemennene. Operasjonsleder Rolf Johannessen i Oslo politidistrikt sier de to kan ha vært beruset da de startet skytinga. Mennene ble pågrepet av bevæpnet politi da de forsøkte å kjøre bort fra stedet i en svenskregistrert bil.